Velkommen til Salomon Exile Hardangervidda 2015. Tredje utgave. I år står vi på Østavåsa. Ny rute, 128 kilometer med 11 kryssninger. Hardangervidda, ødemark, ensomhet. Og til slutt så skal vi opp på GC-toppen. Å teste det mentale er gjerne det viktige I det her. Så at, prøve seg selv. For ting som man aldrig når frem til ellers. This is the first time I'm in Norway, and you know, what is better than just coming out here and going to the national park? Sikt av Gaustetappen, så jeg bare blir kortere og kortere, så lettere og lettere. Tøft, det ikke noe annet å si. Det veldig tøft. Så du opplever mye med deg selv på en sånn tur, da? Du har nok av tid til å tenke, og... Jeg vet hva jeg skal si. Men det bare en helt synssyk opplevelse.